Det er mandag ettermiddag hjemme hos familien Fagerås i Fredrikstad. Tobias åpner døren for assistenten sin. De to skal på svømmetrening. Etter at Tobias fikk personlig assistanse har han blitt mye mer selvstendig. Espen Fagerås, pappa og fungerende arbeidsleder for Tobias. Han har fått noen konkrete mål å strekke seg til, og har blitt en helt annen gutt enn det han var før vi startet med BPA. I et par timer skal nå den aktive gutten få gjøre noe av det han liker aller best, og han pakker svømmebaggen sin sammen med assistenten. Badebuksa? Ja. Hverdagen har blitt annerledes fordi vi får veldig mye mer tid til, til storesøster. Mona Fagerås, mamma til Tobias. Spesielt i forhold til det å hjelpe til med lekser i en roligere setting, fordi assistenten da er sammen med Tobias og gjør det de skal gjøre sammen, og vi kan sette oss ned da sammen med Johanne og gjøre det. I tillegg så får vi muligheten til å lage middag og bruke litt tid på det, og så kan Tobias og assistenten komme opp og hjelpe til innimellom hvis de har lyst, men ikke at de må, eller at vi da kan gjøre ferdig middagen så kan de spise når vi er klare da. Mine interesser og hobbyer har jo fått et ny oppsving da. Det ble jo lagt dødt nesten når Tobias ble født. Og nå har jeg fått igjen både lyst og tid til å kunne skru litt bil og holde på med de tingene som jeg synes er gøy. Det viktigste som er på plass i familier med funksjonshemmede barn. Magne Hetlevik, BPA-konsulent i Uloba. Er at vi har en mamma eller pappa som tar på seg rollen med å være arbeidsleder. Og i Uloba så kaller vi det for fungerende arbeidsleder. Å være arbeidsleder i Uloba er en fin jobb. Det er ryddige nettsider, det er bra regelverk, det er lett å få tak i skjemaer. Og det er lett å holde kontroll, rett og slett. Mange kommuner informerer ikke familier som har barn med nedsatt funksjonsevne om at de kan søke om BPA. En familie som er nedslitt og utslitt og ber kommunen om hjelp får tilbud om avlastning til barnet. Ann-Kristin Krokan, politisk leder i Uloba. Og hvis de foreldrene har hørt om BPA og lufter muligheten for det, så blir det ofte negativt møtt med at Nei, men det er så arbeidskrevende for dere, og nei, det er bedre med avlastning. Dette er en utfordring også helseminister Bent Høie kritiserer kommunene for. Høie uttalte blant annet følgende på Ulobas fagdag i november 2014. Måten som avlastning er organisert på i dag, mange steder, er så komplisert og vanskelig at mange familier lar være å bruke ordningen. Det er jo realiteten. Men for familien Fagerås og mange andre er BPA-ordningen med på å utgjøre en forskjell. Vi får konkrete tilbakemeldinger på at de som mottar assistansen har mye større muligheter til å styre sitt eget liv. De har mye større muligheter til å påvirke sin egen hverdag. I forhold til det å ha en avlastning hvor man er avhengig av at andre bestemmer over ens liv. Etter at vi fikk BPA så synes jeg familien har blitt mer harmonisk. Vi er ikke så slitne lenger som vi var. Det hjelper fælt med den avlastningen som vi har i uka. Noen ganger også i helgene. Mitt råd til andre er å ta kontakt med kommunen. Fortell hva dere har behov for og søk BPA så fort som mulig. Det er et liv før og etter BPA. Både for familien og for Tobias.